og kom til Daniel, Simen, og i dag er vi tilbake med Dasnytt. Så endelig er Dasnytt tilbake, og det er vi glad for. Dasnytt. Endelig tilbake. Den første tingen er at det ikke kommer videoer i helgen. For da er vi ikke hjemme, for vi skal til mamma. Og da, vi har PC der, men vi får ikke redigert på den PC-en dessverre. Så derfor... Og så skal vi i bursdag på lørdag. Det skal vi også, så... Så skal vi ha besøk av en. Og nå er det en flue foran på Lisa der. Så det er kult. Det er veldig kult. Vi har også fått et nytt kamera som vi filmer med nå. Så vi skal også kjøpe bedre mikrofon enn det er nå. Vi skal kjøpe mikrofon til det kameraet etter hvert. Så derfor er det litt sånn dårlig mikrofon nå. Det blir bra, for nå kommer vi til å filme Dasnytt, Dasgjørne og fotballgjørne. Det er de tre tingene som vi kommer til å filme som er her hjemme, og det er de som kommer til å bruke mest tid på kanalen. Så vi håper at folk synes Dasgjørne, Dasnytt og fotballgjørne er bra. For da kan vi fortsette å lage de videoene. Vi synes det er veldig gøy. Ja, det er veldig gøy. Det er mange som har mast om Pokemon Go-video. Jeg vet ikke hvordan jeg skal klare å redigere en Pokemon Go-video. Jeg tror jeg skal klare det, men det er veldig mye jobb. For først må vi finne de klippene på telefonen vår, og det er utrolig vanskelig. Så kan det ikke komme Pokemon Go-video dessverre, for det... Eller så må noen andre redigere Pokemon Go-video for meg. Så hvis det er noen som har lyst til det, så kan jeg bare skrive det i kommentarfeltet. Det må være seriøs redigering for å si det sånn, hvis det skal være noen videoer som vi kan legge ut. Ja, men det er jo egentlig all infoen vi hadde. Ja, det var det. Så da tror jeg faktisk vi skal ha det. Så gjerne del med vennene. Gi den en like, kommenter. Her kommer det på den siden. Så kan du gjerne gjøre det når du blir en del av Dasnytt. Så ha det! Ha det.